studenter på kunst og håndverk og elever i første klasse media og kommunikasjon ved Stord videregående skole samarbeider om utsmykningsarbeidet for årets Øyafestival på Stord. Temaet i år er nytolkninger av myter og segn på øya. I dag kom dansepedagogen Magdalena Fromdelis til høgskolen for å ha workshop med studentene. En del av utsmykningen til studentene er nemlig å framføre en performance under festivalen, iført sjølaget skulpturelle attributter. I år så har vi vinklet det sånn at studentene og elevene på Stord videregående, de skal lage nytolkinger av myter og segn knyttet til øya. For studentene våre så har vi laget tre kategorier, at de kunne ta utgangspunkt i mytologiske fugler, eller de kunne ta tak i huldrefolket, eller de kunne basere seg mer på vesen knyttet til sjø og vatten. Prosessen den startet i høst. Den startet med at vi faglærerne måtte være litt kreative og tenke litt hvordan ville vi at vinklingen skulle være. Det har vært sånn de tre andre årene vi har vært med, at vi ser litt på den plakaten som blir laget til øya, og så prøver vi å hive oss litt på det temaet, sånn at det blir en rød tråd. Og i år så hadde jo disse grafiske designerne, de hadde tatt tak i dette med 2000 og troll, og hadde laget rocketroll på plakaten. Vi valgte da dette her med nytolkninger av myter og segn knyttet til øya. Så ville vi gjerne ha et samarbeid med Stord videregående, og der er det første klasse på mediekommunikasjon som skal være med i år, og de lager foto og film. Mens våre studenter, de skulle da lage skulpturelle attributter. Men så skulle de også lage en performance. At de skulle bære dette på seg og bevege rundt i lokalene med dette her. Og da fant vi ut at vi også ville legge inn litt spisskompetanse på dans og bevegelse. Sånn at da planla vi en workshop med Magdalena Fromdelis, sånn at hun på en måte skulle, hva skal jeg si, mjuke opp studentene til å våge og tørre å bevege seg med dette her. Jeg synes det har vært veldig spennende. Vi har liksom fått mulighet til å være kreative og utfølge oss, og kunne jobbe utenfor veldig vide ramme, så kunne ha bestemt masse selv, og det har vært litt kjekt. Nei, jeg synes det er knallkjekt. Jeg har jo hatt et litt lengre opphold på kunst og håndverk nå, så det var knallkjekt å være litt kreativ igjen, så dette her var jo en pangstart.